utgangspunktet er jo at man må lage et system og en insentiv som gjør at du får til økonomisk utvikling og fremgang i fiskeriene. Og lage mekanismer som samtidig kommer også det færøyske befolkningen som hele til gode. For det første så må vi jo ha et klart begrep for hva som er en ressursrente. Slik at ressursrente er i realiteten verdien av naturens egen produksjon. Jeg prøvde å gå gjennom statistikken for å se hvor stor er verdien av de fisketillatelsene som ligger i regnskapene i dag. Og summen av dette i 2012 er altså 532 millioner kroner. Hvis vi ser på fordelingen av hvem som produserer mest ressursrente, så er jeg ikke i tvil om at havfiskeflåten er den som gir mest ressursrente. Men så kommer jo det tragiske, det er jo den hjemmeflåten, som har hatt en vedvarende negativ utvikling på hele 2000-tallet. Eneste lyspunkt jeg ser her, det er jo disse garnbåtene som trolig har fått adgang til sild- og makrellfiske, har hatt en viss forbedring av den økonomiske situasjonen de siste årene. Nå er det jo slik at innenfor færøysk økonomiske zone, så brukes man jo, bruker ikke kvoter, man bruker fiskedager. Det tildeles jo mer fiskedager enn man klarer å fiske. Slik at antall fiskedager er jo ingen begrensende faktor. Og i 2014 så var bare 66% av de fiskedagene som var tildelt ble brukt. Og det betyr jo at det er jo driftsøkonomien og ikke reguleringen som er den viktigste begrensende faktor i dette fisket på færøysk område. Og jeg må si det med en gang at det første som sjokkerte meg å studere færøyske tall, det var jo at denne bunnfiskforvaltningen i færøysk zone, som ser ut som å være en ren katastrofe. Jeg tok med her tre sånne figurer som viser utviklingen av de fiskebestandene i færøysk zone. Og det er jo en meget sterk negativ utvikling på alle sammen. Og det som jeg i hvert fall kan konstatere er at det reguleres på en måte som ikke er i tråd med en bærekraftig utvikling. Så spørsmålet er nummer én da, er jo hvordan kan man øke ressursrenta i det færøyske zonen? Og det første punktet er jo at kvoter må fastsettes på vitenskapelig grunnlag. Og det er jo et paradoks. På Færøyene så følger man jo vitenskapelig anbefalte kvoter når det gjelder Barentshavet, når det gjelder sild og makrell, og der tjener man store penger. Men i færøyske zonen så følger man ikke vitenskapelige anbefalinger, og derfor går det jo viss vei som høna sparker. Min konklusjon er jo at det sløses veldig med verdier som i fiskeressursene på Færøyene. Og at det ligger betydelige forbedringsmuligheter for å øke ressursrenta. Det er lite bærekraftig ressursforvaltning i den færøyske fiskerisonen. Og at den andre av ressursrenta som tilhører fellesskapet, den kanaliseres til noen utvalgte redere og fiskere og ikke tilbake til eieren av ressursene, altså det færøyske fellesskapet. Slik at det som kan gjøres er at fellesskapets andel av ressursrenta kan øke ved å for det første fastsette kvoter på færøyske soner fra vitenskapelig grunnlag. Bygge opp den forskningsbaserte reguleringen. Jeg ser et potensial for å utvikle en kvotebank som kan stå for den økonomiske forvaltningen av ressursrenta. Ressursrenta er som andre renter i bankrenta. Det trenger profesjonalitet i å utvikle denne ressursen. Og så er det jo avkastningen fra banken. Det er jo noe som kan tilbakeføres til landstyret. Og det kan jo anvendes til investeringer i infrastruktur, innovasjon, forskning, skattelette, etter hvilke vedtak politikerne måtte fatte vedtak om. Jeg foreslår også utvikle lisenssystemet med i større grad personlige lisenser, og lisenser ikke for å fiske, men for å delta i en auksjon. Slik at vi må åpne for en auksjon, så lisensierer man de som får lov til å delta i auksjonen. Slik at det du har en lisens, har du ikke noen garanti for å få lov til å fiske, men du får en garanti for å delta i en auksjon. Jeg foreslår også utvikling av kvotekontrakter. Så kan du delta i en auksjon med for eksempel 10-årig kontrakt, eller en 1-årig kontrakt eller 5-årig kontrakt. Slik at du gir muligheten for langsiktig trygghet og kortsiktig fleksibilitet i forvaltningen av fisket. Jeg foreslår også
utvikling av kreditkjøp for å utjevne kapitalmakt, slik at man ikke har mekanismer som gjør at de med masse penger kan kjøpe opp og presse ut de andre. Man må lage mekanismer for å balansere denne type makt, denne type kapitalmakt. Det var det jeg hadde å si. Takk for meg.